Måle han her! Tøff! Ut på signalen, kom igjen! Ja da, kom igjen, oppe, oppe, kom igjen, kom igjen! Det er skikkelig topp nå, kom igjen! Start! Ned, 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 der ja, stopp! Og stopp igjen! Fint! Bra! Vent på startsignalene, Maria, kom igjen! Så venter vi på startsignalene, kom igjen! Kom igjen, helt ned, helt ned, helt ned, helt ned. Kom igjen, helt ned, helt ned, der ja. Og så, kom igjen, fint. Ja, bra. Ja, nydelig. Kjempebra. Bra, Are. Husk på startsignalet. Start. Husk på stoppen, kom igjen. Kom igjen, ned, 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 kom igjen. Stopp. Opp igjen. Kom igjen, lett, Are. Kjempebra. Bra. Beste løft i dag. Bra, Are! Kjempebra! Skikkelig teknisk nå, kom igjen! Få et godt grep! Blikket opp! Og dra! Ned!
Ok, kom igjen opp med! Kjør! Bra! Kjetil! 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 Hei!